Hallo folkens, og velkommen tilbake. Veldig hyggelig å se dere igjen. Nå begynner det å bli en stund siden sist, så jeg håper at dere har savnet meg like mye som jeg har savnet dere. Ikke sant? Fordi på mange måter så føler jeg at YouTube-Norge har dødd litt ut mens jeg har vært borte, så jeg tenkte at i dag er det på tide med litt gjenoppliving. Fordi dere kjenner jo meg. Jeg kommer alltid til å være den samme gamle psykopaten som sier de tingene som dere ikke har lyst til å bli saksøkt for å si. Så i dag så skal vi snakke om ingen andre enn selveste Ulrikke Falk. Jeg har nemlig brukt min uvurderlige tid på å lese gjennom hele Instagramen hennes, hørt på alle podcast-episodene, og les mesteparten av alle innlegg hun har lagt ut rundt om på sosiale medier og i ulike aviser. Hun har jo tross alt endt opp som den store representanten for feministbevegelsen i Norge, og jeg ønsker å skape litt dialog rundt holdningen hennes, det hun fremmer, og hvorfor disse tingene er problematiske. Og akkurat i dag så skal vi snakke om to temaer, nemlig bloggdebatten og kroppspressdebatten. Det hørtes litt ut som starten på et skoleprosjekt, men uansett. Det kan nemlig være veldig vanskelig å vite hva Ulrikke egentlig står for. Hun er svært vag i måten hun presenterer argumentasjonen sin på, og så er hun ekstremt vinglete. Men dette er noen unnskylder med at hun lærer mens hun går. Så la oss få et dypere innblikk i hva Ulrikke egentlig står for, samt se resultatet av å lære mens man går tilnærmingen, når man skal være med i en faktisk debatt. Og nå, Ulrikke Falk, hva slags regler må inn? Du! Det er mye, men du starter jo allerede med å si selv at dere er en profesjonell bransje, og da har du jo allerede sagt på en måte, hvorfor har dere ikke flere regler å måtte forholde dere til, flere tøyninger, flere begrensninger? Men si litt om hvilke regler du vil ha. Ja. Du, jeg tror jeg skal være ærlig der at jeg kan egentlig ikke nok om lovverket. For meg er den debatten viktig å ta, rett og slett fordi det er samtalen og bevisstgjøringen og kunnskapen vi sprer. Kristin, du har et par lovverk-ting-greier. Åh, det der var vondt. Hvilken kunnskap er det du sprer, Ulrikke? Du kjenner jo ikke til lovverk engang, og du har null forslag til hvilke endringer som eventuelt skulle blitt gjort. Det eneste du gjør når du står sånn her, er å skape bevisstgjøring rundt dine egne følelser. Samfunnet har på ingen måte godt av at Ulrikke Falk lærer seg å gå mens hun diskuterer. Og dette er gjentagende problematikk i de andre sakene vi skal snakke om her i dag. Senere i debatten så kommer plutselig Ulrikke på hva hun egentlig skulle si, og det er altså et forslag til endring som hun ønsker å innføre. Og det minner litt om Vær varsom-plakaten, men den er kalt for sunn fornuft-plakaten. Den består av 10 punkter, eller regler blir mer presist å si, som influensere skal forholde seg til. Problemet her er det at i motsetning til Vær varsom-plakaten, så omhandler ikke disse punktene begrensninger for hva man kan gjøre mot andre. Den omhandler konkrete punkter som for eksempel sier at en influencer ikke skal kunne poste bilder av middagstallerkenen sin, eller komme med detaljer rundt treningsøkter, som for eksempel hvor mye man tar i benkpress. Fordi, å nei, hva kommer til å skje med unge nordmenn hvis de blir utsatt for treningspress? Kanskje de begynner å trene? Eller enda verre da, tenk om unge norske jenter blir utsatt for det forferdelige synet av middagstallerkenen til Kristine Ullebø. Dette er en katastrofe, folkens. Og det er viktig å forstå at dersom en slik plakat innføres, så kan de som bryter den sanksjoneres. Så hvis jeg har lyst til å legge ut hva jeg har spist på en restaurant da, så er ikke det greit for Ulrikke. Og hvis jeg hadde vært en blogger, så kunne jeg blitt straffet for det. Kun fordi Ulrikke blir såret og krenket av slike bilder. Og det er sikkert noen av dere som tenker sånn, ja, men du trenger jo ikke signere den plakaten. Problemet er at den plakaten kommer til å bli brukt som et verifiseringsmerke for om jeg er en stueren influencer eller ikke. Noe jeg selvfølgelig ikke er. Men det finnes mange stuerene influensere som er gode influensere, selv om de ikke oppfyller alle kriteriene på den plakaten. Og uansett så er det ikke mitt ansvar om kroppen min, vekta mi eller måltidene mine sårer ungdom. Hva med foreldrene sitt? Hva sa du? Ja, foreldrene også. Men altså, du vet jo like godt at hvordan kan foreldre kontrollere hva en 16-åring ser på telefonen sin? Det er ingen 16-åringer som altså, koreografelse. Altså, å snakke åpen med foreldre. Absolutt. Nei, og med barna sine. Helt enig. En gang, altså, nå er teknologi. Men fraskriver du deg ansvar nå? Skal vi bare legge det på de som tar det imot, og foreldre? Skal du bare si, nei, jeg vil legge ut det jeg vil, og jeg synes kroppen min er fin, så derfor skal jeg legge ut disse bildene. Det må folk deale med. Hva slags argument er det? Nei, hva slags argument er det, mon tro? Det handler om frihet til å kunne legge ut det man vil, og frihet til å si det man vil. Det at Ulrikke ikke ser argumentasjonen i det, viser hvor fjern virkelighetsoppfatningen hennes er. Det er på ingen måte Kristine Ullebøs ansvar om hun med sin uopererte kropp bidrar til kroppspress. Foreldre bærer et enormt ansvar for om barna tar til seg det de ser på internett på et skadelig vis eller ikke. Og jeg skal ta et eksempel mange sikkert kjenner seg igjen i. Hvis jeg hopper utfor et stup, er det da mitt ansvar om halve følgebasen min hopper etter? Ulrikke kan gjerne være uenig i at jeg hopper utfor stupet, men hun kan ikke hindre meg å gjøre det. Og igjen,
Foreldre burde lære barna sine og ikke hoppe ut for stup. Det jeg også lurer på i hvilken grad det man kan ansvarliggjøre influensere for hvordan de påvirker følgerne sine. Fordi i den debatten så var det ekstremt mye statistikk som ble fullstendig vridd om på av blant annet Kristin Gjelsvik, som hevdet at flere psykiske lidelser som anoreksia, bulimi, overspisingsforstyrrelse og tilpasningsvansker har oppstått de siste årene på grunn av dette kroppspresset. Så vidt vi vet så stemmer ikke det i det hele tatt, og det i hvert fall ingen forskning som kan dokumentere det. Ja, det kan forverre psyken til de som allerede sliter med en psykisk lidelse, men det skaper ikke psykiske lidelser. Det hysteri fra Ulrikke og Kristin sin side. Og nå som vi har fastslått at kroppspress kun påvirker de som allerede sliter i en vesentlig grad med psykiske lidelser, så burde vi jo heller se hvor problemet til de konkrete menneskene opprinnelig startet. For jeg vet at Kristin Gjelsvik liker å referere til denne statistikken med at 9 av 10 16-åringer ønsker å endre på kroppen sin, noe som egentlig må være katastrofale tall, men det hun åpenbart ikke tenker over, eller jeg mistenker at hun gjør det her bevisst, det det at det går an å være fornøyd med kroppen sin og likevel ville forandre på den. I hvert fall med den norske janteloven, så det jo ingen som kommer til å si ja, jeg 100% fornøyd med kroppen min, fordi det jo tydeligvis ikke lov. Ikke engang i Ulrikke sin fantastiske kroppspositivitetsbevegelse det sosialt akseptert at attraktive, slanke, nordiske jenter poster bilder av seg selv kun fordi de stolte. Ulrikke mener nemlig at det kun greit å vise rundt kroppen sin, og man ønsker å vise mangfold. Noen understreker veldig tydelig her. Det første jeg sletter hvis jeg får et innlegg når noen skriver body goals eller kroppen din så flott. Det fokuset vil ikke jeg ha. Men det fokuset legger du opp til i det du poserer og sier «Dette bildet jeg veldig fornøyd med». Jeg tror ikke Ulrikke innser at hun skaper minst like mye kroppspress som for eksempel Kristine Ullebø. Hvis vi passerer Ulrikke og Kristine på en skala bare for å være den ultimate mannsjovinisten, så heller jo Kristine litt mer mot venstre, mens Ulrikke sånn cirka rett på midten. Det Ulrikke ikke forstår at på hver side av seg selv så skaper hun akkurat like mye press. Hvordan det Ulrikke skal skape mer aksept for ulike kropper når hennes kropp allerede sosialt akseptert? Og hvis målet å spre bredere aksept, eller bredere mangfold, så gjør hun en elendig jobb. Å fremme kroppen sin på en så motbydelig måte som dette, for meg personlig til å tenke at shit, jeg har virkelig ikke lyst til å se ut som det der. Det du gjør, Ulrikke, det stikk motsatte av å skape aksept. Fordi du, sammen med for eksempel Pia-tid, klarer å få en helt normal kropp til å fremstå både ufyselig og frastøtende. Og uavhengig av alt det her, så må jo folk få lov til å poste bilder av seg selv, selv om den eneste motivasjonen som ligger bak at de stolte over kroppen sin. Jeg prøver for eksempel ikke å hindre deg å legge ut bilder av deg selv, kun fordi du ekkel, og du gjør meg kvalm. Hva med i stedet for å peke på alle andre i samfunnet hele tiden? Men nå heller jobbe innifra, så vil det påvirke samfunnet. Jeg tror du tror at det her en person, et personangrep. Du føler deg veldig... Nei, jeg vet veldig godt hva det her en industri som vi kritiserer. Det ikke noe galt. Vi har allerede sagt det. Du ikke en av verstingene. For en motbydelig retorikk. Åh, jeg tror du tar det her personlig. Hallo, Ulrikke. Hun bare forsvarer seg. Hun blir dratt frem som en representant for hele industrien du kritiserer. Hvordan kan man ikke ta det personlig om noe man har vært med på å bygge blir kritisert for å være Satan selv? Men det her tror jeg du allerede vet, Ulrikke. Jeg tror grunnen til at du bruker den her personlige retorikken fordi hele det opplegget her superpersonlig for nettopp deg. Fordi du har jo hatt det så tøft, har du ikke, Ulrikke? Du har jo tross alt levd hele livet ditt som et offer. Det har alltid vært stakkarslig Ulrikke som sliter med spiseforstyrrelsene sine. Noen ville jo kanskje argumentert for at du det stikk motsatt av et offer. En etnisk norsk blond jente som kom inn på Oslos beste videregående skole, og som ble tatt imot med åpne armer av NRK, både som skuespiller og meningsbærer. Og på Instagramen din så har du jo faktisk innrømmet at du mener at du fortjener bedre behandling på grunn av den tidligere syken din. Ja, jeg har hatt anoreksia, så du må respektere meg. Nei, jeg respekterer folk for hvem de ikke hva slags psykisk lidelse de tidligere har slitt med. Og det å være så privilegiert som Ulrikke kritikkverdig i seg selv. Hun har fått en helt skjermet talestol hos Venstre i NRK P3. Dette i form av en podcast som heter Ulrikkes verden. Der skal hun liksom lære å oppdage nye ting, som regel samfunnsrelatert. Men hvordan i huleste skal du lære noen ting når du legger opp til de tryggeste omgivelsene noensinne? Vi inviterer gjester som Alice Jektevik, Sofia Nesrine, Maria Stavang, altså de mest blodtørstige feminazine i Norge, og moren, faren, eksen og søsteren din. Altså, mange vil nok kanskje få et inntrykk av at hele podcasten egentlig bare feministisk propaganda. Den eneste du har invitert på podcasten din som ikke forguder deg Sofia Elise. Ja, Sofia Elise, et intellekt i høyeste klasse. Det man definerer som en
Utfordring I en debatt. Ja, altså Ulrike, hvem som helst kan gjøre det der. Jeg kan også ta og invitere Pia Tid til en debatt her på kanalen om feminisme. Og når jeg vinner over henne, så kan jeg gjerne si at å, se, jeg vant om feminisme. Men I realiteten så hadde jeg bare satt et svagt ledd på plass. Og ja, jeg vet at det her veldig krass kritikk, Ulrike, men jeg hater deg ikke. Jeg tror du tror at det her en person, altså et personangrep. Du føler deg veldig... Nei, jeg vet veldig godt hva det Det her feminazi-bevegelsen vi kritiserer. Det ikke noe galt. Vi har allerede sagt det. Du ikke en av verste. Eller jo, du representerer jo egentlig hele bevegelsen her I Norge, så du jo egentlig verstingen av alle verstingene. Nei, men seriøst. På mange måter så jeg glad for at du liker sine meninger spres så bredt som mulig. Enten det snakk om kroppspress eller generell feminisme. Og derfor kommer jeg til å linke hele debatten I beskrivelsen, samt hele podcasten hennes, som består av 10 episoder som jeg har lidd meg gjennom. Jeg har nemlig troet på at jo mer Ulrike snakker, og jo klarere hun blir I å formidle det hun mener, jo klarere kommer galskapen til å bli for det norske folk. Og derfor gleder jeg meg kjempe mye til Østen, hvor virkelighetsoppfatningen til Ulrike skal komme I både bokformat og TV-format. Altså, hun kommer kanskje til å bli den mest aktuelle mediepersonen I hele Norge, kan dere se for dere det? Og jeg skal jo selvfølgelig holde dere 100% oppdatert, fordi du skjønner, Ulrike, at jeg feminist. Men det kan ikke jeg fortelle til noen, fordi sånne som deg har ødelagt hele begrepet. Adjø.